Her bor jeg. Akkurat her. I fjerde etasje. I denne blokka. Og her har jeg mitt eget rom. Og min egen seng. Og så har jeg en ting til. Jeg har en mamma. Og hun bor her. I akvariet. Det er jo ikke flott. Jeg har den fineste mammaen i hele verden. Og så er det ikke alle som har en sånn mamma. Det er kun jeg. Jeg er egentlig ganske stolt av akvariet. Jeg er stolt av henne, mamma.